Altså, det ble jo 1-1. Og dere sa i stedet at dere var ikke så fornøyde. Hvorfor ikke? Nei. Altså, vi kunne vært mer fornøyd, men så er det også første kampen. Det er greit å få unnagjort alle nervene på alle sammen på lag og sånt. Men ellers så synes jeg at vi spilte veldig bra, spesielt andre omgangen. Vi følte vi spilte mye bedre da, så ja. Nå ser det ut som at dere både kan spille fotball og synge. Ja. Men hvis den dagen kommer at dere ikke har tid til å gjøre begge deler, hva ville dere valgt da? Da tror jeg artist da, siden vi har kommet en veldig god vei, føler jeg. Og ikke starte helt på nytt fra fotballen liksom. Fordi det er veldig vanskelig å bli en fotballproff og leve av det. Så da ville jeg heller ha tatt artist siden vi allerede på en måte lever av det. Skjønner. Det skjønner jeg veldig godt. Er det første gang dere er med på Norway Cup med laget deres? Hvordan har det vært hittil? Nei, det var kjempegøy. Det var veldig gøy å, hva skal jeg si, ikke opptre, men spille foran folk som sto på så på sånt og jublet. Så det var jo som jeg sa, at det var veldig godt å bare få unna alle de nervene som alle sammen har hatt nå. Jeg har kjent det i flere dager nå, så det var godt å egentlig bare få det bort. Ja. Og som fotballcuper, og spesielt Norway Cup, så er det jo veldig sånn flørting med jenter og sånne ting. Har dere fått dere noen Norway Cup-flørt da nå? Nei. Vi har jo ikke vært ute på banen engang. Vi får jo ikke lov til å gå rundt omkring her. Vi har kjørt inn sånn bil bort til banen, og så har de en sånn område der vi kan være. Så nei. Er det litt kjipt? Jeg vet ikke. Altså, vi får jo, det bra er at vi får være med laget vårt, og det er jo det jeg har lyst til. Skjønner. Hvor langt tror dere dere kommer i år da? Jeg håper kvartfinale. Ja, det er langt da. Ja, men det er så lenge jeg kommer ut av gruppa, så er jeg kjempefornøyd.